men for dere så det vel en nedtelling som litt viktigere, og det nedtellingen til nytt program som kommer på nyåret. Og det eneste vi har fått vite, det gjennom avisen at det gravende musikal, så jeg synes vi skal begynne med at dere letter på sløret. Hva det, Vegard? Gravende musikal, det altså en slags blanding av... vi forteller ekte historier fra Norge. Serien heter Stories from Norway. Så det blir da Stories from Norway. Og det ekte historier som vi på en måte prøver vi intervjuer folk, prøver å nøste litt opp i disse historiene, og så skal vi da gjenfortelle dem som en musikal, en dramatisering. Med humor da selvfølgelig, masse godt humør. Og vi skal snikvise et klipp senere dere har med Justin Bieber, kan jeg fortelle. Men nå tenkte jeg, i stedet for gravende musikal, så skal vi nå sette i gang med nå gjør jeg sånn, for nå skal vi gjennom et ganske sånn dyptpløyende intervju. Det blir på en måte Brennpunkt julespesial. Nettopp. Ikke sant? Dere klare? Kan du ta det alene? Nei, kjør på. Ja, vi kjører på. For hvem av dere mest glad i jul? Det sikkert Vegard. Det må være meg. Vegard jo på et generelt plan mer begeistret enn jeg Glad i ting. Ja, jeg blir jo surere og surere, men han jo veldig blid. Så du liker jo jul bedre. Du er glad i ting, gjenstander? Nei, men glad i ting. Altså glad i stuff, you know. Nei, jeg må si at jeg blir veldig glad av sånn, vi kjører liksom julemusikk hjemme nå, og sånn luktelys som lukter granbar. Det nytt av året. Finns det? Ja. Røde små saker som gjør at det liksom lukter sånn jul i hele huset. Det blir jeg glad av. Men jeg blir mer og mer glad i jul egentlig, fordi at jeg får færre og færre gaver jeg må kjøpe jo eldre jeg blir. Så sånn sett blir det mer og mer avslappende. Nå kan jeg heller se på andre som sliter med å ikke ha kjøpt alle gavene og sånt. Hvorfor får du færre og færre gaver? Nei, jeg vet ikke, det liksom folk faller opp fra. Dør, ja. Så det gleder jo meg. 102. Ja. Jo, men du har jo havnet dypt inne i julelandskapet. Du har barn, og du lager ikke bare pepperkakehus. Du bygger byer, gjør du ikke det? Det i hvert fall en lei tradisjon som i ferd med å utvikle seg der, at det var et hus, og så begynte det litt sånn et lite anneks, og så neste år så var det 2, og nå det litt, ikke pepperkakeby, men et tett sted i hvert fall. Det et tett sted. Vi på gang. Men hygger du deg med det, eller blir du sur? I fjor så hadde jeg oppe hele natten, og syntes det var så gøy. Aluminiumsfolie ser jo helt ut som vann, vet du. Ja. Det helt vilt. Is. Ja, is. Fossent vann. Jeg har yrkesskade der fra pepperkakebygging i år. Oi. Du vet det kjempevarm, det sukker. Ja. Fant jeg ut. Ja. Men du kan bruke karamell i stedet for sånn smørbruk. Ja, men du skal gjøre det skikkelig. Og så i år så har vi begynt å lage sånne vinduer i pepperkakehuset. Ja, altså så vi smelter drops inn i åpningene. Ja. Det proft. Wow. Og så har dere jo bakgrunn fra oppvekst både i Norge, men også i Angola. Hva husker dere fra julefeiring i Angola? Nei, så det jo pussig, fordi at der nede det jo veldig varmt i Afrika. Men de har jo på en måte den samme julen som de feirer, den samme juleguden, han med skjegg og sånt, sant? Og det slede, og det snøkrystaller og sånt så det. Det går jo med veldig mye mer sånn snøspray i Afrika for i det hele tatt komme litt i mål. Men det jo veldig gøy å gå rundt juletre i shorts og sånn. Så. Ja, det deilig det da. Ja, vi har et bilde av deg, Bård. Det da med kasserolle på hodet, som vi i hele kveld har lurt på. Hvorfor? Det julefeiring i Angola. Ja, det bildet der litt gøy, for Angola var jo et krigsherjet land. Det jo ikke gøy i utgangspunktet. Men så når de feiret, så hadde de ikke så mye sånn fyrverkeri og moro, men da skjøt de ofte med maskingevær opp i luften. For det var en slags sånn festlig. Og på julaften, så akkurat denne julaften her, husker jeg, da begynte det liksom å falle ned kuler rundt omkring. Og da husker jeg at vi måtte... Vi satt jo ute og hadde julefeiring ute ved et basseng der, og så plutselig begynte det å si sånn ding, dong, dong. Og da går man jo inn, sant? Ja. Og så gikk vi inn, og så kom jeg plutselig på at alle gavene mine ligger jo med tre, så jeg ville ut og hente gavene, og så sa vi mor, det får ikke lov til, for det kuler her. Så sa jeg må hente gavene mine, det julaften. Og da sa han, ok, men da må du ha denne på hodet. Så det var... Du går ikke ut uten gryta, Bård. Nei, du går ikke ut uten gryta. Så jeg tok på meg gryta på hodet og løp for å hente gaver. Det jo utrolig omsorgsvikt, spør du meg. Ja, det jo egentlig... Det et forsøk på omsorg, men det jo helt mislykket. Det helt krise. Men jeg overlevde.
Du overlevde. Og nå, altså selv om du kanskje blir litt småsur i julen, så har du et eller annet brennende ønske om å hente fram litt sånn barndomsjul. Det er noen barnebøker som preger deg i forhold til valg av juletrær? Eller antallet, kanskje? Ja, der også har det på en måte ballet litt på seg, fordi at vi har jo, det er jo noen barnebøker har jo juletre, liksom, du har Marikkens jul, sant? Så har du Astrids jul. Den ene har jo julegran når du kommer ned trappen om morgenen, så er det juletre. Den andre har jo det at man går rundt juletre inne i stuen, og vår trapp går jo ikke inn i stuen. Så det har endt opp med at vi har et juletre i gangen og et i stuen. Pluss at vi også har begynt å gi ungene små juletrær på rommene sine, som jo egentlig er busker da. Så du har 5 juletrær? Vi har 5 juletrær. Ikke sant? Og det blir jo fort dyrt, så da må vi finne... Det er lett å bli tatt for en som elsker jul når du holder på sånn. Det kan jeg forstå. Ja. Og så må du bare avslutningsvis, Vegard, fortelle oss om... Du har et veldig praktisk forhold til juletrær. Særlig ja, å få det ut av huset. Ja. Vi bruker edelgran da, som ikke drysser så mye. Og det synes jeg er litt dumt, fordi at når juletreet skal ut, så bruker jeg også støvsuge hele treet. Altså jeg bare stikker støvsugeren inn på alle greiene. Sånn til slutt så står det igjen et sånn Kvast? Ja, altså et sånn russisk nikkelverk-aktig tre. Og så klipper jeg alle greiene med en tang, og så står det bare igjen en stang. Og så tar jeg den sånn, så får jeg alt opp i en pose, så går vi ut. Da er du fornøyd. Ja, da er jeg happy. Da er du happy. 4,5 timer. Smekk. Ja. Nå er faktisk Brennpunkt julespesial over. Nå skal dere endelig vise oss dette klippet, som er en del av alt det vi skal få se etter jul. Dere må fortelle oss, hva er det vi skal se akkurat nå? Det klippet er vel fra Justin Bieber-episoden, der vi forteller om når Justin Bieber var i Norge og sølte vann, og det satte nasjonen på hodet. Og da har vi intervjuet av de involverte i denne katastrofen, og her er det vel fra selve vannsølingen, som er jo liksom nesten klimaks i episoden, vil jeg si. En historie som vi egentlig aldri har fått sånn ordentlig svar på. Kanskje Men nå før får du masse akkurat det. Sier mye om folkesjelen og hvem vi er. Ja, det er fint. Tusen takk for at dere kom, og veldig god jul til dere begge to. Her er altså Justin Bieber-klippet, som er en del av det nye programmet som kommer over jul.